Det er klokk, gutta! Kom igjen! Søsteren til Sebastian Bahlbro. Konsentrasjon! Hun dømmer oss ikke ned. Få den ut. Det er fint. Nei. Takk i sammen. Nei, Erik, det er sykt. Vis oss på topp! Er det flere som har prøvd å komme inn på Øyl enn Didrik? Nei. Ikke? Eller jo, Endre kom. Hun spilte han før. La du vise deg, Niklas, herlig! Ja, men bortsett fra det. Med damaen din, Matar.